Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen til, hva skal vi kalle den serien her da? Vet du hva vi kaller den enkelt greit for? Redstone, kolon og Kain jeg bygger. Han skal ikke hette Kain jeg bygger, men du skjønner hva jeg mener. Sånn så i dagens episode er Redstone sorteringssystem. Jeg skal lage et helt automatisk sorteringssystem og vise deg hvordan det fungerer. Det er et veldig, veldig effektivt sorteringssystem som kan sortere individuelt i individuelle kister, eller du kan sortere masse forskjellige items i en kista. Det er helt lydløst, det er veldig, veldig effektivt, og det skaper minimalt med redstone-like. Det skal derimot sies at det er ikke jeg som designer dette her. Jeg skal ikke ha æren for det systemet her. Det er bygd av en som kaller seg for TangoTech, og han har gjort en kjempejobb med det systemet her, og jeg kommer rett og slett til å lage nøyaktig samme systemet, så det blir mer eller mindre samme videoen som han lagte, men jeg gjør det på norsk faktisk. Jeg skal gjøre det på norsk. Det er et litt annet språk. Hovedgrunnen for at jeg viser frem dette her er det at jeg har en Minecraft Vanilla-serie på kanalen min som heter Minecraft Vanilla, hvor jeg bruker det sorteringssystemet her, og det tok så lang tid å bygge det sorteringssystemet her i survival mode, at jeg fant ut det var bedre å lage en helt egen video, hvor jeg viser hvordan det systemet her blir bygd opp, og hvordan det fungerer, sånn at det gir litt mer mening i den serien. Da setter vi i gang. Det ser altså sånn som dette her ut. Du har to kister i bredden, som også er doble kister, som du kan se innimellom her, og det er seks i høyden. Så det er 12 doble kister. Og så har du en kista her som er input, og så har du en kista her som er output, eller rotekister, som jeg liker å kalle det. Så det vil si at alt som ikke kan sorteres, som det ikke er plass til i sorteringssystemet, vil havne i rotekister. Hvis du ser ned på hotbaren min, så har jeg alt som eksisterer på frames her, foruten om når det kommer til redstone. For saken er det at hvis jeg ser på stein her, så kan du se oppi her så er det stein. Der er det cobblestone, her er det masse cobblestone. Hvis jeg ser på diamonds, så er det masse diamonds. Hvis jeg ser her på redstone, så har jeg litt forskjellig. Her har vi redstone dust, vi har block of redstone, vi har redstone torch, og vi har redstone repeater. Og det som er tingen, det er at jeg ville gjort på å gjøre det sånn, sånn at du kan se at han faktisk klarer å sortere de fire delene her i korrekt kista og sånne ting. Så alt som er på hotbaren min, kan gå inn i det systemet her, foruten om den. Den er ikke sortert noen plass, så den skal i teorien havne i den kista der. Og jeg skal bare sjekke at det ikke er noe oppi her, det er ingenting oppi her. Ok, så hvis jeg nå bare hiver alt inn i her, så kan du se at det blir slukt inn i systemet, og så forsvinner det inn, og så går det gjennom systemet. Så straks nå, så kommer det stein der, da kommer cobblestone der, og om litt så vil det også snart dukke opp noe redstone her. Det er litt forsinkelse før han begynner på den raden med kister, og jeg skal forklare hvorfor etter hvert, men her kan du se at det kommer redstone repeater, det kommer block of redstone, redstone dust, redstone torch, og vi har fått en diamond, og da skal det over leather her, så systemet fungerer. Det ser komplisert ut. Det ser veldig komplisert ut, men vet du hva? Dette her er faktisk ikke så komplisert, folkens. Dette her består av flere forskjellige moduler, og jeg skal forklare grunnmodulene som står der borte, og så skal jeg også prøve mitt beste på å forklare hvordan alt fungerer underveis som vi bygger det. Men basically så er det sånn at det går ting opp i den kista her, altså input-kista, som går ned i de hopperne her, som da havner inn i den inputen her, som da sender det inn i heisen, det går helt opp til toppen her, og så går det inn der, og så havner i den, og så begynner du dette nedover i hoppers, og sjekke hva kister du får plass i. Hvis du ikke får plass i noen kister, så dette det ned i noen nye hoppers, under her igjen, som sender det videre til den heisen, og sender det til toppen, og så går han igjennom her, og så vil han begynne dette ned i noen hoppers der, og da gå igjennom de kistene her. Hvis han ikke finner plass der heller, så dette ned i noen nye hoppers, som da sender det ut i rotekister. Det som er så kult da, det er at du har en input der, og så har du en output, det var gull der, og så har du en output her. Så det vil si, dette er en modul. Så om du har lyst, så kan du lage en til modul som står på siden her, og så kan du sette outputen på inputen, og så vil han sortere alt som egentlig skal havne i rotekister, kan i stedet for havne inn i neste modul og bli sortert der. Hvis det fortsatt ikke er plass, videre til neste modul, og så neste modul, og så neste modul, og så neste modul. Du kan lage et uendelig stort lager, om du skulle ønske. Utrolig godt jobba, TangoTech.
Ok, da skal vi sette i gang og forklare dette greiene her. Jeg skal prøve å gjøre det på en effektiv måte, sånn at videoen ikke blir for lang og sånne ting. Men det første jeg vil vise er klokka. En klokka i Minecraft ser sånn som dette her ut, og det er ikke noe komplisert. Det som foregår her er det at det blir sendt et konstant signal fra den torchen inn i den redstone-dusten, som gjør at den blokken her er aktivert. Og på grunn av at den er aktivert, så er den deaktivert. Og når den er deaktivert, så er dusten under deaktivert, som betyr at den repeateren her også er deaktivert. Som igjen betyr at den blokken der er deaktivert. Den repeateren er veldig viktig at den står på 4, og ikke 1. Hvis den står på 1, så vil klokka gå alt for fort, og så vil den brenne seg selv ut, så det er veldig viktig å ha den på 4. Så det vil si at når jeg fjerner den, så kan vi se at den står og blinker. Tikk, takk, tikk, takk, tikk, takk. Og grunnen for det er det at han sender signal og stopper signal. Han sender signal og stopper signal på grunn av forsinkelsen her. Så jeg setter den på 1, så kan vi se at den brenner seg ut. Da går han fortere, og så brant han seg ut. Så det er veldig viktig at den står på 4. Hvis jeg setter torch her nå, bare sender et nytt signal inn i, fjerner den. Jeg har rødlagt systemet. Der. Det kan skje når du brenner det ut, så det er viktig å ikke brenne det ut. Men nå kan du se det går helt til jeg sendte på et nytt signal der. Da stopper den. Så det er klokka. Dette her er en forsinkelse. En forsinkelse lager du med comparators. Det er så enkelt som det at det går et signal inn her, som går inn i den, aktiverer den blokka, som igjen aktiverer den, sender det til, ut der, og så der, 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 der. Det går i en ring, ikke sant? Men det som er tingen, det er at når det signalet går inn her, og jeg fjerner det, så vil det ebbe sakte men sikkert ut på grunn av dette her comparators, ikke sant? Og straks det ikke er mer power, så skrur han seg av. Så det er rett og slett en forsinkelse etter signalet blir slått av. Og der ebber han ut. Så det som er så kult med det systemet her da, det er at hvis vi kombinerer klokka og forsinkelse, dette er stilig. Her har vi klokka, her har vi forsinkelsen, ikke sant? Jeg har satt en repeater imellom klokka og forsinkelsen, for vi vet at forsinkelsen aktiverer jo den blokka her, og hvis den blir aktivert, så blir den repeateren aktivert, og når den blir aktivert, så blir den blokka aktivert, og når den blir aktivert, så blir den deaktivert. Med andre ord, klokka setter i gang. Så hvis jeg setter signal her nå, så kan du se at klokka begynner å gå. Og hvis jeg fjerner den, så kan du se at klokka går fortsatt, helt til signalet i forsinkelsen ebber ut, og klokka stopper. Så det er rett og slett noe så enkelt som det, at det er en forsinkelse før klokka stopper. Sånn som det. Hvis du har lyst til å ha mer forsinkelse, sett inn flere comparators. Så enkelt er det. Det er 4 comparators her nå, og grunnen for det er det at det passer perfekt til hvor lang tid det tar å gå gjennom det systemet her. Så derfor er det rett og slett bare 4 her. Ok, da skal vi sette i gang med sorteringssystemet. Jeg skal grabbe litt, og jeg vil ikke ha de der. Jeg vil ha de i den rekkefølgen. Å nei, det blir rotete for meg her. Det du må passe på, det er at det er 4 i bredden, på den flaten du skal bygge på, og 9 i dybden. Så det er 4 ganger 9. Det første du skal gjøre er å bygge 1, 2, 3, 4 i høyden, og så legge en linje over sånn, som er 4 lang, og så skal du rett og slett fjerne 1, 2 og 3. Så med andre ord, det skal være 3 høyt opp under der. Veldig, veldig viktig. På toppen her, så kan du sette en kiste, med en kiste på siden sånn, og så en kiste der, og en kiste der. Er du i 1.13-versjonen eller høyere, så kan du bare holde inn i shift, og kan du sette kista på siden av den. Hvis du ikke er i 1.13, og du er i 1.12 og så videre, nedover, så må du bruke chest og trap chest. Etter du har fått deg på plass, så kan du også sette en blokk der og en blokk der, og da har du starten på hele prosjektet i gang. Og så skal vi gå til det hjørnet her, som er under den der, og sette en blokk der, en blokk der. Og så skal vi sette en torch der, og en redstone der. Vi skal sette en repeater der, sette den på 4. Og så skal vi sette en blokk opp på repeateren igjen. Og så skal vi ha en torch på baksiden der, og så redstone dust der. Så der har vi bygd klokka. Jeg bygger det litt andre veien enn det som står her nå, så bare ignorer det. Men der har vi klokka på plass. Og så skal vi sette på forsinkelsen. Vi setter en repeater der, vi setter en blokk der, vi setter redstone dust der, vi tar en comparator som skal peke inn i blokka, en til ut på der igjen, en der, og så skal man redstone der, der, der og der. Så, det neste du skal gjøre er å grabbe en blokk igjen, og du skal gå til den comparatoren her, og så teller du ut sånn at det er en imellom til redstone der. Samme gjør du på denne siden, du setter en blokk der, og det skal være et mellomrom der. Nå skal vi bygge det samme på begge sider her. Så, det vi skal gjøre, sette en torch på toppen, en torch på toppen. Vi skal ta en dropper, som skal stå opp ned. Ikke opp ned, men jeg skal peke opp over mening. Sånn. Der har vi starten på
på heisen. Vi skal rett og slett lage en dropper heis. Det neste du gjør er å ta en blokk ut på redstone der, og en blokk ut på redstone der. Så det er blokk ut på der, en er blokk ut på der, en oppe der, en oppe der, slå vekk denne under, slå vekk denne under. Så at du har en skrå som går opp. På enden i hjørnene her, så setter du også en blokk. Under der igjen, så skal du sette redstone sånn. Du skal sette redstone sånn. Du skal sette en torch der, da skal det bli aktivert. Og så skal du sette en comparator som skal stå den veien, peke inn i blokken, og da er det systemet klart. Da er heisen på en måte klar. Den fungerer sånn at hvis jeg nå hiver noe inn i her, så popper det ut. Og grunnen for det popper ut, hvis jeg bare slår vekk den midlertidig, hvis jeg hiver den inn her nå, så skjer det ingenting. Den kommer ikke ut. Og det er på grunn av at den er deaktivert, noe som betyr at den ikke er aktivert. Okay. Men straks jeg legger noe oppi denne her, eller egentlig så er vel den aktivert. For når det ligger noe oppi her, så er den aktivert. Så hvis jeg setter en komparator her, så vil den sende signal til komparatoren, som igjen vil sende signal til den blokken der, som gjør at den blokken deaktiverer den. Og når den blir deaktivert, så blir signalet under her deaktivert, noe som gjør at den blir deaktivert, og den skrur seg på. Og på grunn av det, så popper det ut. Så hvis jeg gjør sånn, så popper det ut. Så der kommer starten på heisen klar. Det neste du skal gjøre nå er å ta en redstone torch som du skal sette på siden der og der. Det de torchene der gjør er rett og slett bare det at de aktiverer klokka. Så det vil si at straks der havner noe i den heisen her nå for eksempel, så skal i teorien klokka starte med prøve. Klokka starter. Og ebbe straks ut. Sånn. Grunnen for jeg testet det sånn underveis, det er bare det at jeg vil vise deg hvordan du kan teste at du faktisk har gjort det rett til det som er poenget med dette. Ok, vi skal sette en hopper som peker inn i den, en som peker inn i den, og en som peker inn i den. Så det vil si at alt som havner oppi her vil gå inn i den. Og så skal vi sette en som peker inn i den. Så alt som havner oppi den vil havne inn i der. Og vi vet jo at straks det havner noe inn i her, så starter systemet. Så det betyr at den hopperen, det er input. Ok? Ok. Og så skal man en hopper til ut på der igjen, som skal peke inn i den i midten. Og så skal man en som peker ned i den, og så skal man en som peker inn i den igjen. Og så må man opp med en liten temp-blokk ut på den, og så setter en som peker rett inn i den og fjerner den. Så det vil si at alt som havner opp i den, vil gå ned i den, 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 den og den. Mens alt som havner i den vil jo ikke gå noen vei som helst, for den peker jo ut i ingenting. Så det vi skal gjøre, på siden av den komparatoren så setter du tre blokker, og så skal du sette en som peker inn i den, og en som peker inn i den. Og så kan du fjerne de tre blokkene. Det som skjer nå er at alt som havner oppi her, som er endepunkter på hele systemet, vil dette ned i den, og så i den. Så dette her er outputen. Her kommer alt rotet som ikke kan sorteres. Ok, det neste vi skal gjøre nå er rett og slett å bare sette opp kistene. Det skal være 6 kister i høyden. Så der har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så sammen skal vi gjøre her. Sånn, da har jeg 6 og 6, det vil si 12 kister totalt. Hvis du vil, så kan du også gjøre sånn. Og sånn. Det er helt opp til deg. Jeg bare liker å gjøre det, bare for å få ting til å se litt symmetrisk ut. Det neste du skal gjøre er sette en hopper bak på alle kistene, så peker inn i kistene. Sånn som det. På toppen så setter du 2 blokker, og setter hopper som peker inn i de blokkene, og fjerner de 2 blokkene. Så det skal være 2 på toppen som peker inn i ingenting. Det neste vi skal gjøre er å gå ned til den torchen her. Den torchen her er litt viktig, for det er klokka. Det er endepunktet på klokka. Ikke sant? Så vi skal sette en blokk opp på den. Det er ikke så viktig at den er klokka akkurat nå, men det er bare det at det er den i enden av klokka vi skal frem til nå. Du setter en blokk opp på den, og så skal vi sette en slab, og så skal vi også ha en slab der, sånn. Og så skal vi sette redstone dust inn i hjørnet der, og så setter vi en sånn blokk der, og så en repeater der. Etter det er gjort, så går du på andre siden, sette en blokk oppå den, og så blir det slab fra hopperen, sånn, 2 stykk, og så setter du en repeater som peker inn der, og så skal du legge dust der, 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 og der. Så dette her skaper nå en, på en måte en loop her, ikke sant? Det som skjer her, det er at de her aktiverer hopperne. Det er det som er poenget. De deaktiverer og aktiverer hopperne. Det neste du skal gjøre nå er å sette blokk oppå redstone der. 2 stykk. Med redstone på toppen.
sånn, sånn, redstone på toppen, og sånn, sånn, redstone på toppen, og sånn, sånn, med redstone på toppen. Helt til du kom opp til toppen, rett og slett. På innsida så skal du sette torch, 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 sånn. Og på alle mellomrommene som du ser oppover, så skal du sette en blokk der, en blokk der, en blokk der. Vi skal sette en blokk der, en blokk der, og en blokk der. Og så skal vi ta slabs ifra der til der, der til der, og der til der. Ikke på den øverste. Og så skal vi gjøre det samme på andre siden. Sånn, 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 og sånn, sånn. Og så skal vi rett og slett sette repeaters der, der, sånn, sånn, sånn. Sånn, så egentlig så gjenskaper vi bare det som har runa her nå, og hive inn redstone der, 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 og det var det. Så det er for å aktivere og deaktivere. På toppen så skal vi gjøre det litt annerledes. Der skal vi gjøre det sånn at vi skal først bygge opp heisen, faktisk. Hvis vi tar og så hive opp hoppers, nei, droppers. Det blir vanskelig å huske forskjellen på hoppers og droppers. De skal peke rett opp. Foruten om den aller øverste, den skal peke imot fronten på den måten. Samme her. Og så skal vi ta en hopper som skal peke inn i den og inn i den. Og så skal vi ha en som peker inn i den, inn i den, inn i den. Så nå er faktisk systemet mer eller mindre ferdig, for vi vet at den her er input. Så alt som havner opp i den vil bli sendt inn i den hopperen. Og når den hopperen får signal, så starter klokka, noe som betyr at han skal sende alt opp denne heisen. Og så vil det gå her og der, og så vil det dette ned i øynene her. Plasserer seg i kister hvis det er plass. Hvis det er ikke plass, så plasserer seg ikke noen kister. Hvis det er ikke plass, så dette ned i den i midten her. Og så, skal vi se, vent litt, hvor er vi nå? Hvis det ikke er plass, så detter han i denne her, sorry. Og så går han inn i denne heisen her, og så går han opp igjen. Og så går han her til, og så går han igjennom de kistene her. Og hvis han ikke finner noe der heller, så detter han ned i outputten. Enkelt og greit. Men, saken er det at det er bare en ting som blir aktivert her nå. Hvis jeg hiver den inn i der, så kan du si at det blinker, men det blinker ikke oppover. Det er kun den nederste. Så her har han stoppt. Han står fast inne i den heisen, for den ble aktivert, han sendte det der til, og så skjer det ikke mer. Så det vi må gjøre, vi må lage et tårn som deaktiverer og aktiverer alt opp igjennom her. Så det vi skal gjøre, vi skal ta slabs, sette slabs der, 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 annen kvar, rett og slett. Sånn, sånn, og sånn, og nei, sånn, og sånn. Det er litt vanskelig å huske alt dette her i hodet. Og så skal man redstone oppe der. Redstone der, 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 der. Nå kan du se at alt dette her connecter seg sammen. Ikke sant? Så nå er alt connectet ifra der og helt opp til toppen. Men vi trenger enda mer enn dette her. Vi trenger også noe som skal aktivere selve hopperne. Dropperne. Så det vi skal gjøre nå. Vi skal sette en torch på innsiden der, en torch på innsiden der. Med blokk på toppen, blokk på toppen. Torch der, torch der. Blokk på toppen, blokk på toppen. Torch der, blokk på toppen, blokk på toppen. Torch der, blokk på toppen, blokk på toppen. Token, faktisk. Jeg tror du forstår nå at det er bare det samme om igjen, om igjen, om igjen, om igjen. Det var veldig vanskelig å repetere det, tydeligvis. Så snart ferdig her nå. Skal ikke gjøre det helt likt på toppen, så derfor vil jeg bare vise eksakt hvordan du gjør det på toppen her. Du skal gjøre sånn, og sånn, og that's it. Du trenger ikke noen fakler inni der. Men, vi trenger noen fakler her, der, der og der. Og du hører noen klikk, som betyr at dette her stemmer. Der, der, der og der. Og nå er systemet ferdig. Så, utenfor hvordan det fungerer på baksiden, sånn som jeg har forklart, så er det jo sånn at han sjekker alle de kistene først, og så går han opp heisen, og så sjekker han alle de kistene der, og sender det eventuelt videre til en rotekista eller en ny modul, og sjekker det samme der. Så det vil si at den kista her er den første kista som blir sjekket. Så hvis jeg nå tar oss og hiver, vi hiver et kista oppi der, så kan vi se at nå begynner alt å blinke oppover her, alt går sånn som det skal, og den skal ha passert igjennom her nå, og skal ligge i den kista hvis jeg har gjort alt rett. Og der ligger den. Så det vil si at hvis kistene er tomme, jeg bare hiver alt ifra meg her nå, sånn. Hvis kistene er tomme, så vil han legge alt i den første tomme kista han finner.
Så det betyr at vi er faktisk nødt til å hente ut 54 items for å fylle en hel kista. Er det 54? Jeg tror det er 54. Uansett, hvis vi fyller den, så er det kun plass til cobblestone inni her. Ikke sant? Så hvis jeg nå sender for eksempel redstone igjennom her, så kan ikke redstone havne her, så det betyr at da skal han i teorien havne den unna, og det har han gjort. Så det som er så fantastisk kult med det systemet her, det er at du trenger ikke begynne å gå på baksiden og rote inn i systemet her for å endre på et filter. Alt du trenger å gjøre er bare å bytte ut hva som er oppe i kistene. Så du har full kontroll fra frontfasaden på hva du har lyst til å bytte ut, og så videre og så videre. Men det som er litt kult, er det at hvis jeg tar litt mer redstone her nå, og så fjerner vi noe cobblestone, og så hiver vi noe redstone her også, så vil det si at når jeg nå hiver redstone oppi her, og en cobblestone, så vil han legge til en cobblestone og en redstone, for at det er plass til begge deler i den kisten, så du filtrerer alt i kistene. Det er så fantastisk. Items som ikke kan stake er litt verre. Jeg ville egentlig bare anbefalt å sende igjennom hele systemet og lagre det i en kiste en eller annen plass, for eksempel i rotekiste. Eller om du vil, så kan du for eksempel si at vi skal bruke denne kiste her til items som ikke kan stakke, så slår du vekk kiste på denne måten, og så tar du den hopperen der, slår den vekk. Jeg liker ikke å gjøre dette her, men det må gjøres. Og så gjør du bare sånn at den ikke peker inn i noen kiste. Ok, og da blir det sånn at når du da setter opp en kista her, og skal vi se om vi bare får på innsiden og sånn, så ingenting vil dette opp i den kista her, på grunn av at den der er ikke koblet til noe, den går bare inn i den blokken der, ikke sant? Så derfor vil den kista her alltid være tom. Så det er en manuell kista hvor du kan legge stacker på items om du vil. Det beste av alt, det er at systemet vil fortsatt fungere. Alt som dette gjennom her vil fortsatt kunne detonere til den. Så hvis du vil ha manuelle kister midt inn i lageret ditt, vær så god, kjør på. Så for å koble dette her sammen, så er det veldig, veldig enkelt. For eksempel denne her er jo inputen, ikke sant? Så her har vi outputen, så det vil si at hvis du har et nytt system som kommer opp her, så sier vi at inputen til systemet er her, så kan du rett og slett bare ta hoppers ifra inputen og sette den på outputen, så alt som ikke kan sorteres her vil gå videre her til å gå inn i et nytt system eller en ny modul. Så enkelt er det. Eller så kan du gjøre det på denne måten her med å sette opp, skal vi se, jeg må bare gjøre sånn, og så setter vi en kista, skal vi se, vi setter en kista der, fjerner den, så kan du også gjøre det på denne måten, sånn, og så setter du bare en hopper som peker inn der, da vil det være i rotekista, så alt som havner oppi her vil da være i rotekista. Her så kan du, på inputen, så kan du gjøre noe sånn som dette her, sånn, du kan sette en kista der, og så kan du, ikke sånn, men sånn, så kan du sette en kista der og der, sånn, og så kan du sette sånn at alt som har i den kista, dette ned i den kista, og alt som er i den kista, jeg har gjort en feil, det skal et hakk høyere dette her, sånn, når jeg flytter alle kistene opp et hakk, da stemmer det. For nå blir det sånn at alt som handler i den kista der, lander opp i den, og så går det opp i den kista der, og så der, og så handler det i inputen og går igjennom systemet. Så det er bare en liten ekstra buffer hvis du har veldig, veldig mye i inventoryen som du har lyst til å sortere. Så sånn fungerer systemet. Et par små ting å huske på. Det er det at du trenger ikke nødvendigvis gjøre det på denne måten her. Du kan ha kistene lenger opp om du vil når det gjelder input og sånn. Poenget er bare det at inputen er på din nivå her. Så om du har lyst til å bygge det om, gjør det akkurat sånn som du vil. Denne kisten her havner litt under jorda. Hvis du har lyst til å lage et eller annet redstone-greier som flytter det litt oppover og hiver det kisten som er litt hevet, vær så god, kjør på. Men en ting som er litt viktig å huske på her, det er å bygge gulvet litt opp på denne måten, og på samme tid nedover på denne måten. For da når du den kisten, pluss at du når O-toppkister i survival mode, ikke sant? På grunn av at du har rette høyden og sånn. En annen ting er det at på toppen her så er du nødt til å bruke trapper. Jeg bruker opp-ned trapper her. Hvis ikke så kan du ikke åpne kistene, så det er jo veldig, veldig viktig. Du kan tette igjen på baksiden her, om du skulle ønske, altså på denne måten. Så ser det kanskje litt finere ut når du ser opp på denne måten. Det er helt opp til deg. Og her må du også selvfølgelig bruke en trapp, og eventuelt der, hvis du skal ha en kiste og sånn der. En annen ting som er veldig viktig å huske på, er det at alt inni her blinker jo, og det er sånn at redstone torches, de skaper jo litt grann lys. Og et problem i Minecraft er det at light updates, altså det å oppdatere lys,
tar litt tid. Det er det som skaper mye lag i Minecraft. Så på grunn av det, hvis du stenger inn hele det rommet her, sånn at det blir mørkt inni her, så er det veldig viktig å hive inn et par torches her og der. For hvis ikke du har torches som altså et konstant lys, så vil det drive og blinke inni her. Med andre ord, du får masse, masse light updates som da vil skape lag. Spesielt hvis du har mange moduler som jobber på en gang, og kanskje også at du spiller på en server, og det er kanskje flere som har nøyaktig samme system. Jeg håper dette var greit nok forklart, folkens. Det er ikke så lett å lage sånne videoer, så derfor redstone kan fort bli litt komplisert, så trykk like hvis du forstod det. Trykk like uansett, så vet jeg om jeg skal fortsette med sånne redstone-greier. Vi kaller bare den serien her for redstone, så jeg har litt sånne ting jeg har lyst til å gjøre i denne Minecraft-serien, men det er derfor denne her serien kommer til å gå litt på siden. Jeg har lyst til å lære meg litt automatikk når det kommer til Minecraft, rett og slett. Så tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Jeg håper at videoen hjelper deg litt. Hvis du liker å trykke på ting, trykk på abonner, og ikke glem å trykke på bjeller, for da får du varsel når det kommer nye episoder. Vi ses. Ta-ta.